Når dere gjør øvinga, bruk formelsamlinga, for det den dere får lov å ha med dere på eksamen. Og det lov å skrive korte, små kommentarer i formelsamlinga. Og det også lov å lage bokmerker, slik at dere vet hvor dere finner de forskjellige tingene her raskt. Slapp dere begynne å lete på eksamen. Og det et par sider som dere gjerne kan lage bokmerker på med en gang, og det side 37 og 44. Det bokmerker, det sidetall som vi kommer til å bruke veldig ofte i øvingene, og også på, kanskje på eksamen. I tillegg til det så har vi også tabelloppslag her nå på normalfordelingen. Den bør dere vite hva hen. Og andre formler som dere bruker ofte, det bør dere merke dere hvor hen.